Ja, nei, jeg vet ikke. Ja, hei Tore, nå dere være en tema der ved Chris McDonald i Norrland hos noen, om motivasjon og effektiv mål. Hva heldur du særlig at du tykker hvis det er heim? Er det noe som du først at bruka nå til å komme heim? Eller til arbeids? Ja, altså jeg husker begge til arbeids og heim. Det er ikke negativ ting ved meg. Jeg føler meg veldig bostad faktisk av oss nere, for rent personlig, at han er så personlig selv, at han legger fram og tåsar og forteller opp om hvor han er, og hva han har opplevd, og hvordan han motiverer å se og komme på sjur. Ting som karar han og nyr etter lattelige. Så det har alltid vært øyelig av og vært inspirerende å høre. Og som leier så tar jeg ikke negativ ting for meg. Og i forhold til hver rolle jeg har som leier for de starfolkene og de folkene som møter daglig. Ja. Ren motivasjon og autentisiteter, altså hver jeg. Og så er det vi hvis jeg vakner i morgen. Ja. At jeg kan ta parten vi at det ikke selvfølelse at jeg det vakner i morgen, men Nei. hvis jeg vakner i morgen, Ja. så vil jeg gjerne ha en god dag. Og Ja. det er godt om alt. Vil du anbefale øren at færa skeive i honom? Og at det er skeive? Ja, det er helt sikkert at du vil. Og ødel, det er godt for ødel. Ødel Ja. folk. Takk for å gå etne vi at du, som du kanskje først gjør annerledes fra nå av. Takk for det.